Hei, hvis du har lyst til å støtte meg, kan du bli med på Patreon. Hvis du har lyst til å se begge tekster samtidig, norsk og engelsk, kan du gå til nettsiden min. Der kan du velge bare norsk eller begge tekster. Der finner du også full transkripsjon. Tusen takk for at du ser på. Håper du liker videoen. Hei alle sammen. Så i dag skal vi gå en tur i skogen. I denne så har jeg lyst til å ta opp lyden av stemmen min separat fra videoen. Da dere kanskje kan høre at det blåser mye. Som dere ser, så har det snødd masse i Norge i det siste. Det er ikke veldig kaldt, men det har fortsatt lagt seg veldig mye snø. Se på denne planten. Den har tagger på seg. Heldigvis gjør ikke taggene vondt, fordi jeg har hansker på meg. Jeg går i sporene som noen andre har gått i før. Det gjør det litt enklere for meg å filme mens jeg går. Det blåser ganske mye, som dere hører, men det går fint. Som dere også ser, så er det litt forskjellige trær og grener som henger over stien. Her ligger det også et blad. Et blad. Der borte er det også et blad. Vi fortsetter å gå videre på stien. Jeg må tørke av noen dråper fra kameraet, fordi når det blåser, så drypper det litt ned fra trærne. Og det er litt skummelt, fordi kameraet mitt er dyrt. Her kan dere se litt av hvor fuktig det kan bli. Og som dere ser, så var det fotavtrykket mitt. Det er veldig fint ute nå. Litt oppi skogen der, så er det veldig mye mørkere. Det er heldigvis ganske lyst på turen her. Enda mer fotavtrykk. Så det der er fotavtrykk, og det her er håndavtrykk. Fot, hånd. Jeg har hanske på meg, så det er veldig, veldig lett å ta litt snø og bare kose meg. Det er ikke kaldt, for jeg har hanske. Så dette er en snøball. Snøball. Og nå skal vi kaste snøballen. Så det heter å kaste en snøball. Som dere kanskje la merke til, så er snøen veldig kram.
Så det var veldig lett å lage en snøball. Det er veldig mye interessant som ligger langs stien i skogen. Og jeg hører fugler langt borte i skogen der. Jeg tenker at det hadde vært morsomt å se noen fotspor til noen dyr, men dessverre så jeg ingen. Litt senere så ser jeg et fotspor til noe jeg tror var en katt eller en hund, og der er den. Der har et dyr gått. Utenom dette fotsporet så hørte jeg egentlig bare fugler. Så jeg tenker at straks skal vi snu oss og gå på vei hjem igjen. Jeg har lyst til å sette meg inne i stua og kose meg litt. Det er søndag kveld når jeg filmer denne, og jeg tenkte kanskje å filme noe inne, men siden det var så fint vær og så masse snø, så ville jeg vise dere det. Se der er det noen pinner, og det der er et tre. Så pinner og tre. Vi følger sporene videre. Jeg tenker, nå er det kanskje på tide å snu og gå hjem. Hva tenker dere? Som dere ser, så er hele gårdsplassen vår måkt for snø. Så her kan bilen stå trygt. Ha det bra.